du kjørt meg på to måter? Ja. Ok? God dag. Take care, Børge. Da får jeg tilbake radio communication. Ja, det var bra. God dag. Børge. Steve. Børge. Børge. Maybe we'll have to be able to. Local time is 2 o'clock 23 minutes. UTC is 7 o'clock 24 minutes. Det er helt nydelig ute. Fantastisk lys. Kveldslys. Klokken er 6:30, solen har nettopp gått ned. Og den lyser fremdeles opp himmelen nedenifra. Og det er bare meg her, meg og naturen. Og det er en fantastisk opplevelse, en frihetsfølelse. Å være omspunnet av dette lyset og alle disse vakre farvene som er på himmelen nå. Nå er det nærmere 40 kuldegrader, og da kan man nesten se det fryse. Det går bare noen timer, så er det et tynt isdekke, og så blir det, i løpet av natten er det trygt å gå på. Der er leiren sikret med isbjørnbluss og alt i orden. Helt utrolig. Helt utrolig. Nordpolen er nådd. Åtte. Jeg klarte det! Jeg klarte det! Jeg kan ikke fatte at jeg har klart å nå Nordpolen. 52,5 dag. Da jeg kom til polpunktet, så bare strømmet tårene på. Jeg var så lykkelig. Jeg klarte ikke å stoppe og grine. Jeg kan nesten ikke fatte at jeg har nådd Nordpolen endelig. Det er bare helt, helt utrolig deilig. Jeg føler meg så lykkelig, så stor ro og lykke over å ha klart kanskje mitt livs største utfordring. Det har vært... Jeg må si det har vært det tøffeste og det største jeg har vært med på.